Må ta av notifications på fotballkampen her. Det blir for dumt å stå og følge med på det som skjer I fotball når vi skal være her og snakke om frontlinja. Oi, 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 oi. Men sånn kan det av og til gå. Jeg husker veldig godt den gangen jeg talte og så på en håndball-VM-finale på samme tid også. Tror jeg fikk gjort begge deler sånn tålig greit, men jeg angrer etterpå. Jeg måtte få mine synder tilgitt. Vi skal snakke om å være I frontlinja. Jeg kommer ikke til å snakke så mye om selve frontlinja, kanskje. Kanskje det litt overraskende. Det primært tre ting jeg skal snakke om. Men jeg vil først ta dere gjennom verset som utgangspunktet for det vi samlet her for nå. Det apostelgjerningene, kapittel 1, vers 8. Og der står det som allerede lest, men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vittner I Jerusalem og hele Judea I Samaria og helt Helt I jordens ende. Nordkapp. Det her sa Jesus til disiplene. Som det siste. Liksom avskeden etter at han I 40 dager. Etter sin oppstandelse fra deg døde. Altså det noen her som har mistet noen. Til døden så vet du at du forventer ikke at jeg skal stå opp igjen. Forventet ikke disiplene heller. Likevel var det akkurat det som skjedde. Og så står det at han I 40 dager hamret inn et budskap. Bam, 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 bam. Det står ikke det, altså. Men det står på en litt mer subtil måte. At han brukte de 40 dagene for å fortelle om Guds rike. Hva egentlig Guds rike for noe? Hvordan ser det ut? Hvordan funker det? Og det akkurat som om disse her som først hadde mistet sin messias. Nå har begynt å tro på at han, yes, han tilbake igjen. Nå vi der. Han tilbake igjen. Nå skal han endelig vise seg som seierkongen, som den sjefen han som skal eie totalt. Men så stikker han til himmelen. Og så etterlater han med disse, han etterlater gjengen med disse her ordene. Og lite visste jeg da om hva det ville bety. At de sa ja til å følge han. Og kanskje du også der, at du ikke helt ser nå hva det betyr. At du har sagt ja til å følge Jesus. Om du I dag og hører på det her kanskje, og du har ikke sagt ja til å følge Jesus, ja, så får du spennende innblikk I hva jeg tenker, og hva vi tenker I den konferansen her, om hva det innebærer med tanke på å gi det videre. For 2000 år senere, så kalles altså vi til å gi det videre. Vi ber, himmelske Herre, åpenbar for oss hvordan ditt rike ser ut. Rundt oss og I livet våre. Amen. Så, tre punkter jeg håper du kan huske her I dag. Jesus snakker faktisk til det. Du har Guds superkrefte inni det. Og de andre der ute trenger det akkurat like mye som du. Vi begynner på det første. Og hvis jeg leser verset på nytt igjen, så vektlegger vi, men dere skal få kraft. Når den hellige ånden kommer over dere, og dere skal være mine vittner I Jerusalem og hele Judea og så videre. Ok, det jo opplagt at For 2000 år siden, når Jesus sa det, så snakket han jo ikke til oss med det som sitter her. Han snakket til sine disipler, sine etterfølgere. Men hvis vi ser I teksten I Matteus evangeliet, så ser vi at han også sier noe mer når han snakker med deg. Jesus sa jo mye mer enn det som står I Bibelen. Det bare at du kan ikke skrive alt han sa I løpet av hele livstid. Og da står det I Matteus 26 at han sa det, «Gå derfor utgjør alle folkeslag til disipler, døp dem til faderens og sønns og den hellige ånds navn, og så lær dem alt jeg har befalt dere. Så de blir befalt at de skal bringe og være vittne om alt det her de har fått, og så skal de bringe det videre, og så skal de lære oss å være vittne om alt det vi har fått, og så skal de bringe det videre og gi det videre til andre igjen, og så har det gått liksom som et skikkelig bra pyramidespill helt frem til I dag. Nei, det ikke pyramidespill, altså. Paid forward, litt mer sånn. Så I dag, når vi leser disse tingene, så det faktisk til oss. Det her det vi skal bære med oss. Vi har fått det nå er det på tide at vi gir videre.
Så akkurat som Jesus stod der foran Peter, Johannes og Jakob, og så sa han, kom igjen, dere skal være mine vittner. Eller sånn som han står der i gravhagen foran Maria og Salome og Maria Magdalena, som sa, gå og fortell det til alle disiplene. Sånn vi kalt på samme måte til å gå ut og fortelle det. Vi folkeslaget. Vi bokstavlig talt oppe i verdens ende, her oppe med fjellapene i Norge, som de kaller i Danmark. Så Jesus snakker altså til det og til meg. Når han snakker om at vi skal være hans vittne, likt jordens ende. Likevel så har jeg en sånn rar følelse av at selv om vi nå 200 her inne, og jeg tenker, hadde alle vi 200 vært liksom der hvor disiplene var, hadde det vært en spennende tid fremover her i Oslo, og alle dere som ser på også. For jeg får en sånn følelse av at vi reserverer oss litt for disse ordene her. Det akkurat som vi ikke helt liker deg og ta deg inn over oss. Skal vi liksom gå ut og være vittne til alt mulig folk, overalt, alle mennesker liksom? Så den her følelsen av at det her vittnegreia, det smaker litt vondt. Det akkurat som en unngår blikkontakten, en skal begynne å snakke om det og vittne og få litt sånn dårlig samvittighet. Jeg får det liksom ikke helt til. Den følelsen hadde jeg for et par år siden. Derfor satt vi i gang i laget en undersøkelse der vi skulle finne ut hva er det studenter sier om det å snakke om troen sin. Og så viser det seg at 94% av de kristne studentene, 1100 stykk som ble spurt, de trodde ikke at troen var privat. Den var meint til å deles. Den er meint til at andre skal få dele den. Likevel så sa 91% av alle spurte at de opplever at kristne studenter lever som skapkristne. Med andre ord, du er ikke mine vittne til hele Judea, Samaria og jordens ende. Du holder inn i skapet. Og 76% av alle kristne studenter snakker ikke engang om troen sin. Jo mindre noen har spurt deg helt direkte først. Det er ikke akkurat sånn her apostelgjerningen en 8-stemning over de statistikkene der. Det er litt mer sånn, hva gikk galt stemning over de statistikkene der. Og det lurer jeg jo på litt av og til. Og jeg skal ikke gi et sånn svar på det her i dag, men jeg ønsker å si noe om hva det som motiverer meg til å være et vittne. Kanskje klinger det også kjent i ditt liv. Men jeg vet at mange unngår å forholde seg til det her med vittnegreier og misjongreier. Litt sånn som på foreldremøte. Når forrige års eller årets foreldrekontakt går opp og sier ja, og så trenger vi en ny foreldrekontakt. Og så går bare alles blikk umiddelbart bort fra taler til hverandre, og du er opptatt med noe annet, tar opp telefonen og setter deg i en eller annen stilling som viser at du i hvert fall ikke skal være den som blir neste års voksenkontakt. Eller for så vidt når læreren på skolen stiller et retorisk spørsmål i første time på mandag morgen i diktanalysefaget, og stopper opp og forventer at alle skal svare på det. Det er en sånn følelse av at du vil ikke møte ham, du skjønner ikke helt hva det som foregår, eller jeg vet at dere har opplevd det her. Du får en gruppechat på Messenger, 30-40 navn, og så er kameraten din i 5. etasje i et bygg uten heis, som er glad i store møbler og mye krimskrams, som spør, kan noen være med og hjelpe å flytte? Og det er 10 først som svarer, sier, ja, nei, det skulle jeg veldig gjerne gjort, men jeg har dessverre ikke anledning. Alle unngår det, fordi du vet vi hater å flytte ned 5 etasjer på en eller annen trang bygård her i Oslo. Vet du hvordan det er? Det er akkurat som om det her er bud om å gå ut og være vitten til hele verden. Det er akkurat som om vi ser litt bort fra det. Vi har ikke lyst til å forholde oss helt til det. Likevel så må vi forholde oss til det nå. For nå sitter du og hører på. Jesus kaller det. Og han kaller meg. Det er oss han snakker til. Det er det første jeg vil du skal huske her. Hvis det er motiverende, så kan jeg jo si det sånn at disiplene gjemte seg også på det tidspunktet vi leser nå. De satt stua vekk inn i huset og hadde ikke noe tro på at det her kom til å gå. Hadde ikke noe tro på seg selv heller, at de skulle være vittne til verdens ende, og at det her skulle forandre verdens historie. Men vi kan jo sitte og se tilbake nå og se, ja visst, det gjorde det. Så til det andre punktet. Du har Guds superkrefte i deg. Vi leser teksten bare veldig kort igjen. Men dere skal få kraft når den hellige ånden kommer. Nå kan jo du ta sånn 10 sekunder og dele med sidebanen om du har en sånn her superhelt-favoritt.
Og jeg kan jo bare innlede den samtalen og si at min superheltfavoritt alltid har vært Superman. Så 10 sekunder nå. Del med sidemann hva din favoritt superhelt. Vær så god. Yes, nydelig. Jeg ser jo at det vekker engasjement. Alle har bestilt Disney Plus abonnement og skal hjem og se superheltfilmer. Superheltene kommer jo alltid fra et sted. Det litt av merkelig sted. Altså, Superman kommer fra planeten... Er det Krypton? Nei, kanskje det er jo det motsatte av det han tåler, holdt jeg på å si. Så kanskje ikke han kommer derfra, holdt jeg på å si. Men Spider-Man fikk jo liksom kreftene sine gjennom et sånt her edderkoppbitt, og Tarzan ble... dressert, eller oppvokst I en apefamilie og ble veldig sterk. De får jo alle superkreftene sine fra et sted, og når jeg sier du har superkrefter inni deg, Guds superkrefter, så kommer den også fra et sted. Den kommer fra Guds ånd. Mm. Superkrefter kommer fra Guds ånd. Og disse superkreftene, og nå skal jeg ikke nedspille hva det har betydd I verden, men siden det hendelsen her, Og frem til I dag, så har det totalt endret hvordan verden ser ut. Tom Holland, som en kjent historiker, han sier det at altså, ikke bare gjennomsyrer det hele vår vestlige tankesett og vår vestlige kultur, men vi har att på til selve tiden har blitt kristna. Vi lever I 2020 etter Jesu Kristi fødsel. Så superkreften naturligvis virker. Det har skjedd noe I verden, med verden, som gjør at den annerledes enn det den ville vært uten det som skjedde her. Og det kommer altså av den hellige ånden og noen superkrefter som han gir. Og så spørsmålet da. Føler du at du besitter superkrefter? du en liten Batman? Ja, hans superkraft jo egentlig bare å være rik. Så jo... Eller kjenner du på en liten Wonder Woman? Har du, altså, identifiserer du helt tatt med det her, altså, kjenner du på at det noe kraft inni det, eller det noe kraftløse, tamme greier der, åndsgreier, jeg vet ikke engang hvordan ånden ser ut, og hvordan det funker, altså. Ja, da fikk han jo I dåpen, Fader, Sønn og den hellige ånd, men siden har ikke sett så mye til, har den holdt på å si. Da trenger jeg å introdusere det for Guds ånd, som før alle ting fantes, og som I begynnelsen av alle ting svevde over vannet. Og Guds ånd svevde over vann og var med I skapelsen av alt som Og Guds ånd, dere, skaper liv, skjønnhet og orden. Den fantastisk. Og han fortsetter altså å jobbe I verden, Guds ånd, selv om vi, da mennesket, valgte det motsatte av liv, orden og skjønnhet. Vi valgte død, kaos og ødeleggelse. Og likevel Guds ånd der, fordi at vi ser han igjen en stund senere I det han kommer ned ved Jesus, som en due. Jeg vet ikke akkurat hvordan det så ut, men det var sikkert ganske kult. Så Guds ånd kommer ned over Jesus når han begynner sin virksomhet, fyller Jesus sin virksomhet. Guds ånd reiste Jesus opp til liv igjen, og nå begynner det å lukte superkrefter av det her. Og Guds ånd, den kom til alle disiplene I kapittel 2 av apostelgjerningene, som en flamme, akkurat som flammen som brenner I tempelet, så kom det små sånne flammer og satt seg opp på hodet til hver enkelt disippel, som nå var et vandrende, levende tempel for den hellige Gud. Guds ånd var det som gjorde alle disse tingene her. Det Guds ånd. Superkreftene kommer fra Guds ånd. En dag så skal Guds ånd igjen sveve over vannet og gjenopprette verden. Med liv, orden og skjønnhet. Når dere ser noe som vakkert, ja, du kan jo se inn I sidemannen sine øyne, akkurat der du sitter. Ja, du kan få gjøre det, altså. Nå ser du I mine øyne. Stir dypt inn I sidemannen. Der ser du noe vakkert, noe nydelig, noe. Kanskje det soloppgangen som trigger det mer, eller algoritmer, eller algebra, eller et eller annet sånt. Det her kommer fra Guds ånd. Ok. Så Guds ånd den som gir superkreftene. Hvordan ser superkreftene ut? Det det store sjokket
Ikke bare for Jesu disipler, men også for kristne I dag. Guds ånd nemlig beskrevet I Galaterne kapittel 5 som det samme som Guds karakter. Det kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, mildhet, gode trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Hvis dere har en venn eller kjæreste som innfrir alle disse kriterier her, så burde du holde på den, for å si det sånn. Da har du gjort et skup. Det utrolig deilig å ha mennesker I livet sitt som ydmyke, trofast og selvbeherskende. I motsetning det ikke så veldig deilig å ha folk I livet sitt som full av strid, sjalusi, sinne, selvhevdelse, konflikt, splittelse, misunnelse og fyll, som det motsatte. Det her Guds ånds superkrefte. Og superkreftene var så fremtredende at I Romerike rundt år 300 så var keiser Julian så frustrert over disse kristne som drev å være god mot ikke bare jøder, men som tok vare på romerne I tillegg. Det var ydmykende at de var så gode, det var ydmykende at de stelte såra der, at de ga dem mat og at de ga dem husly. Det var ydmykende at disse mennesker her trodde de var noe bedre enn alle andre bare fordi de hadde en ekstrem superkraft inni seg. Superkraften beskrives av Basil, en av disse her gamle teologene og kirkefedrene, som at de kristne på den tiden har tatt innover seg deres Herre Kristi karakter. Superkreftene ble gjenkjent av folk rundt deg, og spørsmålet selvfølgelig blir de gjenkjent av folk rundt oss I dag. Fordi at akkurat som Guds rike var det Jesus hamret på før han for til himmelen, og det var det som skulle kjennetegne disiplene da, så skal det også kjennetegne oss I dag. Superkreftene nå våre krefter. Men disiplene hadde misforstått det her, så ikke slå deg selv I huet hvis du også opplever at ja, men det var ikke det det kristne livet skulle være. For første gang I Markus kapittel 8, når Jesus sa, jeg skal dø og stå opp igjen, så sa Peter, nei, du skal ikke dø og stå opp igjen. Så sa han, nei, vik bak meg, Satan, til Peter. Om noen vil følge etter meg, så må han fornekte seg selv å ta opp sitt kors og følge med. Det var sånn Guds rike så ut, ifølge Jesus. Og så sa han I kapittel 9 videre, når han nok en gang snakket til disiplene om sin døde oppstandelse, så svarte disiplene og begynte å krangle om hvem av de som var den største. Hvem som fortjente mest ære. Og Jesus svarte, hør her, hvis noen vil være den første, så må den være den siste av alle, og tjener for alle. Det her superkreften I Guds rike. I kapittel 10 så gjentar Jesus nok en gang, jeg skal dø og stå opp igjen, og svaret den gangen at Jakob og Johannes, en sånn brødrepar som jeg ser for meg, var I tottene på hverandre hele tiden, de begynte å krangle om hvem som skulle få sitte på den mest ærefulle plassen ved siden av Jesus når han ble konge. Og Jesus svarte bare, hør her, den som vil være stor blant dere skal være tjeneren dere, og den som vil være først skal være alle slave. Guds rike, dere, bare helt annerledes enn det vi tenker at en konge vanligvis For Jesus en helt annen konge enn det vi vant til å tenke at en hersker og en herre og en med makt vanligvis Hans kongedom snudd opp ned og på huet, derav superkreftene. Det gjenkjennes av verden som noe unikt og spesielt, fordi det koster noe helt vanvittig, og samtidig har en helt utrolig deilig pris. Jesus kongen I et rike som helt rart. Så I stedet for å føye seg med det gode selskapet, så tok han inn blant deg utstøtt, og I stedet for å la seg beundre, så løftet han fram den fattige enka til beundring, og I stedet for å styre med makt, så lot Guds sønn seg overgi til avmakt. Ikke det rart? I stedet for å ha en parade nede ved gata, Karl Johans gate, flott gas med flott navn, så ble Jesus sin parade opp via Doloroso på lidelsens vei, og han måtte bære sitt eget kors. I stedet for å bli krona med gull, så ble han krona med tornekrone. I stedet for å bli krona på en gullkrone, og motta den æren som himmelens ære og universets konge skulle fortjent, så lot han seg krona opphøye på et kors. Gud og Jesus en opp-ned konge, og han har et opp-ned kongedømme. Derav superkreften han gir deg også helt annerledes enn du forventer. For det ikke rigget for at du skal motta ære. Det rigget for at du skal vise verden en annen verden. Det her, dere. Det her superkreftene inni det. Og så tenker du, jeg skal bare ta meg litt sammen, så klarer jeg å få gjort disse tingene her. Jeg skal si det, ta det sammen jobben, eller burde kristendommen, den varer kanskje noen dager, noen uker og noen måneder, hvis du kul. Men ta seg sammen, kristendom. Det som å spurte deg 400 meter på et maraton.
Det er helt dødfødt. Du kommer aldri til å komme noen vei med ta det sammen kristendom. Det en måte å få superkreftene på. Jeg ser på Jesus. I kid you not. Du må se på han som er verdt all beundring. Siste punktet. Det andre trenger det faktisk akkurat like mye som det. Vi har fått noe helt fantastisk. En konge som er villig til å gjøre alt for å gå deg I møte. Og han er villig til å gjøre alt for å gå dine venner på studiestedet ditt også I møte. For å gå kollegaene dine I møte, naboene dine I møte. Han er beredt til å gå, gi alt for å gå venner på sjakklaget eller gaminglaget ditt I møte. Eller der du møter på gata, eller hvor det måtte være. Eller om du reiser til Turkmenistan fordi du blir kalt I misjonen. Så har Jesus gitt alt for deg også. Hør her. Du kalt til å bære vittnesbyrd om en fantastisk, utrolig rå konge som bare skiller seg fra alt annet og som gir deg kraft til å ligne han. Wow! Og når folk gjenkjenner Jesus I ditt liv fordi du har blikket festet på han, da du på frontlinja. Du her allerede. Da står du på frontlinja. For det finnes ingen sted I hele verden hvor ikke du kalt til å bringe Guds rike inn gjennom å se på og beundre kongen I det rare riket. Det faktisk det Jesus snakket til. Og du har faktisk fått superkrefter inn I det. Og det andre trenger det faktisk like mye som det. Derfor vi kalt til å bringe det ut der vi og der Gud kaller oss. Himmelske Herre, det jo bare utrolig deilig at det du som gjenstand for vår beundring og tilbedelse, og ingen av oss her inne. Så jeg ber om at vi kan få lov til å se det som du at vi kan få lov til å kjenne ditt rike I dag. Amen.